ikke sove. Det lørdag kveld, og han ligger og tenker på det som hendte i dag. De spilte fotball, hele gjengen. En liten gutt var ballgutt for dem. En sånn som løper og henter ballen når den havner utenfor banen. Og Albert dro til den lille gutten. Han slo en som var mindre. Den lille ballgutten. Oi, oi, oi. Tenker Albert. Han får ikke sove. Det kjennes liksom litt urolig i rommet. Nesten som om det skulle være noen små dyr eller noen slags kryp i nærheten. Det var bak blokkene det skjedde. De drev og spilte med Alberts nye fotball. Plutselig skjøt Albert et kjempeskudd. Et sånt uvirkelig herlig langskudd, som det nesten er utrolig at noen kan få til. Laget hans jublet, og de andre ble bare stående og måpe. Oi, for et skudd det var! For et praktspark! Skuddet var så langt at man ikke engang kunne se hvor ballen landet. Og snart kom ballgutten og sa at han kunne ikke finne fotballen. Alle sammen begynte å lete. Mest lette den lille gutten, for han var jo ballgutt. Og Albert, for det var jo hans fotball. Men ingen klarte å finne ballen. Hvor kunne den ha blitt av? Albert kjeftet på den lille gutten. Det din feil. Det du som skal passe på ballen. Løp og finn den nå. Straks med en gang. Men ballgutten kom tilbake igjen. Uten ball. Jeg kan ikke finne den. Den borte. Hit med ballen. Eller har du kanskje gjemt den, hva? Har du tenkt å beholde den selv, eller? Nei. Sa den lille gutten. Og var redd. Albert ble enda sintere og skrek. Jo, du har tatt den nye ballen min, du. Nei. Du har gjemt den. Du har tenkt å ha den selv. Nei. Visket den lille gutten. Jo. Freste Albert og ble så inn i hampen sinna. Og au. Så smalt han knyttneven rett i fleisen på den lille gutten. Og det kom en bloddråpe fra nesa hans, og han begynte å gråte og løp hjem. Etterpå gikk de hjem alle sammen. Uten ball, ingen kamp, så klart. Oi. Og nå ligger Albert her, våken. Trist dag. Fotballen borte. Og det kom litt blod da jeg slo den lille gutten. I dag slo han en som var mindre. Åh, hva var det? Noe som hørtes ut som... Noe som murret. Albert ligger helt stille og lytter. Det noe som rører på seg. Shh! Der var det igjen. Og plutselig... Vet Albert hva det er? Det ligger et udyr under senga. Et stort, vilt udyr ligger det der. Og vokter på meg. Han tør ikke å se etter. Det behøves forresten ikke heller. For Albert vet at udyret er der. Lenge ligger han våken. Så kommer han på at den lille gutten han skal få den gule lekebilen hans i morgen. Ja, det blir fint. Jeg skal være snill mot den lille gutten. Jeg skal ta med den gule lekebilen og stikke bort og prate med ham tidlig morgen tidlig. Og nå sovner Albert med en gang. Han tenker ikke mer på udyr under senga. Tidlig søndag morgen Albert ute, og han har med seg den gule bilen. Først går han bort til huskene.
Men den lille gutten ikke der. Så går han til lekeplassen. Men han ikke der heller. Han går helt bort til det hemmelige klatretreet. Men ingen liten gutt. Hvorfor ikke den lille gutten ute nå? Sånn som han pleier å være. Albert går flere runder. Huskene, sandkassa, treet. Og så til huskene igjen. Og sandkassa og treet. Men den lille gutten ikke å se noen steder. Ikke hele dagen. Til slutt må Albert bare gå hjem igjen med bilen. Han fikk ikke vært snill mot den lille gutten i dag, slik han hadde tenkt. Så når kvelden kommer, og Albert har lagt seg, må han ligge der og gruble og tenke. Lure på hvor han var, jeg. Kanskje han syk. Kanskje han ble skadet av slaget. Det kom jo blod fra nesa. Ganske mye blod var det visst også. Kanskje... Og nå udyret der igjen. Av og til hører Albert hvordan det rører på seg under senga. Det sukker, og det slikker potene sine. Eller bare snur på seg. Det gjør aldri noe. Men det der. Albert redd. Han tenker på blodet. Tenk om den lille gutten ble skadet på ordentlig. Tenk om han døde og helt død nå. Det går flere dager. Albert klarer ikke å leke lenger. Han kan bare lete, speide, kikke, titte, lure på hvor den lille gutten Og han klarer ikke å sovne om kveldene, for udyret under senga. Albert ligger og tenker i mørket, på at han slo en liten gutt, og på at fotballen ble borte. For det var jo det som skjedde. Fotballen ble bare borte. Vi lette jo alle sammen. Den lille gutten kunne vel ikke noe for at fotballen bare forsvant. På fredag spiller guttene fotball som vanlig. Alle på banen, unntatt Albert. Han bare ser på. Kanskje den lille gutten kommer for å være ballgutt igjen. Men det kommer ingen liten gutt. Snart blir det mørkt. Det på tide å gå hjem. Men da, langt der borte ved parkeringsplassen, i mørket, får Albert øye på den lille gutten. Det han! Han står der lyst levende, helt frisk. Han står der alene og ser på de store gutta spiller. Albert blir så glad. Straks begynner han å løpe i full fart mot den lille gutten. Men han stikker av. Vent da! Han tror vel at Albert skal slåss igjen. Albert når ham ikke. Den kvelden går det en stund før udyret kommer. Men akkurat i det Albert skal til å sovne, høres en mystisk lyd. Det bare pappa som ronsterer på kjøkkenet. På lørdag går Albert i butikken og handler for pappa. Det gjør han alltid på lørdager. Der får han øye på den lille gutten igjen. Mitt blant alle menneskene i køen. Han har en pose lørdagsgodt og skal betale i kassen. Hei! Roper Albert. Og den lille gutten blir livredd. Han vil stikke av igjen. Men det trangt, og han må betale først. Han kan ikke komme unna. Så han forter seg å si. Jeg rappa ikke fotballen din. Den ble bare borte. Unnskyld, det helt sikkert æresord. Kors på halsen. Utenfor butikken den lille gutten fortsatt redd. Han strekker fram hele godteposen sin til Albert. Du kan få en karamell, for jeg fant ikke ballen. Ta fler, mange, alle. Du får hele posen.
Men Albert tenker ikke på ballen nå. Det spiller ingen rolle det der med den fotballen. Og jeg trenger ingen karameller. Ballen blir jo bare borte. Det er sånn som skjer. Det var jo mitt eget kjempelangskudd. Og da er ikke den lille gutten så redd lenger. Han vet at nå tør han å være ute og leke igjen. De slår følge hjemover. Ja, det var litt av et langskudd. Det var det beste, det lengste som noen har fått til i gata vår noen gang. Sier den lille gutten. Syns du? Sier Albert. Og har det bra han altså. Og udyr? Ja, det forsvant. For sånne udyr finnes vel egentlig ikke?